Ich bin Adolf Hitler. Ich wollen Sie gestemmt. Ich bin multilingual und spreche Norwegisch. Jeg beordrer alle til å stemme mitt parti. Hvis ikke, så kommer brunskjorte, SS, stormtropper, hint, som dere skjønner. Og kom og ta dere litt, vet du. Mine beskjed klar. Ja, jeg voller at dere stemmer på meg. Hvis ikke, så tar dere feil, og dere vet. Hint. Stormtroppers. Ok, eksempeltid, folkens. Jeg skal bare demonstrere kjapt for dere da. Hvordan det er beviselig, vet du, helt siden videoopptak fra 2000 og sånn, at Trump ja, disavows da. Han forkaster David Duke, nazisme og all white supremacy og alt sånt nå. Og jeg har akkurat lagt ut en video som forklarer dere får høre det her også. Jeg har akkurat lagt ut en video om det. Som jeg også skal linke til. For det her, nå da, så har vi en type. Et individ som er så gallefylt, vet du, at han kaller sine landsmenn for nazister. Når jeg prøver å gi en link. Så det, jeg skal gå inn. For her er den videoen. Og her, altså, og her er den i Facebook-format. Så dere kan gå inn og se på den. Og så kan dere se med deres egne øyne, vet du, hva sånne folk som han Erlend Sørby her driver og gjør. Som kaller folk, vet du, som bare presenterer faktum, ikke sant, for nazister, fordi han ikke deler det synet, da. Så, han spør, er dette en politisk side? Er kjærlighet til landet vårt politisk? Nei, men kjærlighet til landet er ikke politisk, men for å få tilbake nasjonal stolthet, vet du, patriotisme, så er vi jo nødt til å avsløre løgnene til media, vet du, talerøra, ikke sant, til disse latterlige løgnerne. Så du skriver masse tull da, at jeg er ensretta og masse sånt noe tull. Faktabasert, og jeg beviser, for jeg legger link, ikke sant, til den videoen, en link du ikke gidder å se, før du fortsetter å kalle meg masse navn, og sier at jeg ene og alene, vet du, er FRP, du kaller landsmenn da, for nazister, akkurat sånn som mainstream driver av det, sånn som Antifa, vet du, disse såkalte antifascistene, kaller, peker på alle andre, vet du, og kaller dem for fascister, når det er dem som flyr med masker og sånn, og du er vel en av dem, tenker jeg. Hvorfor jeg har FRP på min profil? For det er det partiet jeg har tenkt til å stemme på. Gjør det, eller? Meg, til at jeg er FRP-partiet selv? Patetisk du er. Og det er kvalmende at du kaller dine landsmenn og kvinner, vet du, for det du selv er, ikke sant? For en fascist da, sånn når det gjelder meninger og sånn, er jo en som ikke tolererer andres meninger. Og faren din kjempet mot tyskerne, ja, det gjorde bestefaren min også. Ikke faren min, men bestefaren min. For det fatteren er født i 42, ja, midt under krigen. Så, og så da. Når du da får disse linkene, så gidder du ikke å gå inn og se på dem. Hvilket gjør deg til en hykler, en patetisk bedrager, ikke sant? Og nå kan alle gå inn på denne offentlige gruppa her, og se på tråden, vet du, dine patetiske løgner, dine sykelige beskyldninger da, mot folk. Ja, Thor skjønner det, vet du. For Trump har tatt avstand til slikt i mange år, så Thor han skjønner det. Carl Egil her, Grimsen, han skjønner det.
Det eneste som ikke skjønner det, det deg, Erlend. Fordi du fremdeles under sterk påvirkning, vet du, av indoktrineringsmekanismen, massemedia, mainstream media. Så du burde jo gå inn, vet du, på den videoen og klikke deg inn på den studien fra det sveitsiske teknologiske institutt som beviser akkurat det. Og den linken finner du her. Her. Ja. Og videoen til det du kaller at Fox News har vist at Trump støtter nazister, da kan du klikke på den, vet du, for å overvise deg selv da, om hvor lattelig du er. For du er lattelig, nemlig. Ok, folkens, gå inn og se på at jeg vet ikke hva jeg skal kalle den en gang, jeg. Han tror han er kul, vet du, ved å trykke på sånn latter... emoji, ikke sant, på mine kommentarer, akkurat som det hjelper deg nå, hæ? Ikke gidder å gå inn og se. Du er, vet du, som Alexander Solzhenitsyn, og han, ex-KGB-en da, han avhopperen Jurij Besmenov snakket om, så hjernevasket at det hadde vært under sovjetperioden, og folk hadde tatt dem etter gulagene, så hadde du ikke trodd det. Du hadde ikke trodd dine egne øyne. For det er det du gjør i effekt når du ikke tror. For det her er en video som beviser akkurat det du påstår, at han ikke... Altså, det du påstår at han gjør, støtter nazister og Ku Klux Klan. Tjukk i huet er du. Sorry for å fortelle dette her. Skal vi høre det da en gang? Det er fra 2000, det er 17 års... Okay, det var en gang. David Duke endorsed me. Okay, all right. I disavow. To ganger. To ganger, ja. Claiming your agenda for his own, or essentially saying... Hørte å røde i trynet du var intervjuet. Gingrich said, every Republican should repudiate this guy, no matter what it takes. And I do. Ja. Tre ganger, ja. Hvor mange ganger må han gjøre det da, før dere skal tro det? Dere er pseudo-intellektuelle raringer. Erlend Sørby. Hæ? Hvor mange ganger her? Jeg bare lurer, altså. For du er treig, altså, innetta di. Åh, jeg er veldig lei meg for å måtte fortelle dette deg. Mere tid gir jeg ikke å bruke på sånne noldusser. Sånne ignoramuser som deg. Og ignoramus, vet du, kommer du til å tolke som noe nedlatende. Fordi du er ignorant, ikke sant? Når det kun betyr at du er mangelfull på kunnskap. Ken Are Martinsen fra Drammen. Og det er alltid sånne som deg, vet du, som tror med å komme på døra mi og banke meg og sånn. Prøv deg. Kom da, vet du. Adressen min står på min side. Telefonnummeret mitt også, så kan jeg gi deg veiledning. Kan du ringe meg, så kan jeg guide deg frem. Patetiske fornekter av realitet. Jeg vil gi en shoutout, folkens, til denne gruppa her. Nyheter på Facebook, som er en litt over 200 medlemmers gruppe, så det er ikke en stor gruppe. Men husk på det, Gud, vet du, Gud vil bruke de enkle ting av verden for å forvirre og ødelegge for de mektige ting av denne verden. Det er fra Bibelen, folkens. Så følg han der Thor Jensen Brand og gå inn og følg denne nyheter på Facebook, for det er en god side som gjør alt de kan for å gi dere sannheter, vet du, noe dere ikke kan si om mainstream media, som fabrikerer sine nyheter om dem, hvilket er avskyelig, forkastelig og etisk, ja, til å spy av dem. Det er immoralsk. Så shoutout til dere som kjemper, vet du, for å få fram sannheten. For det dere gjør nemlig, er en revolusjonær akt, og dere er alle helter. En patriot, vet du, for å sitte her i Mark Twain. En patriot er en sjelden mann, en hatet mann, en latterliggjort mann, ikke sant? Og spotta av håna da, inntil hans sak når suksess. Og først da kommer de mer skremte, vet du, og de mer feige av oss da. Strømmer til saken, fordi det koster ikke noe mer å være patriot. Litt parafrasert sitat fra
fra en av våre verdens største tenkere, vet du, og forfattere, etc., Mark Twain. Shoutout til nyheter på Facebook, og den der vår felles kamp, vet du, på utfordring fra president Trump om å bekjempe fake news, eller unnskyld, very fake news.